Kan gå bort og være sjekkomatt inn. Og så sjekker vi litt rundt. Er Epic of Fire i nærheten? Ja, typisk ikke. Må bare fortsette han. Oi, det var lag. Fattet ikke hvorfor denne laggen kommer. Skal vi se. Satser på at vi gjør noe dumt på veien bort dit. Jeg føler at det er noe her borte. Jeg har mine tanker. Kanskje jeg møter på en sånn ruin eller noe sånt. Hvor er vi heldig? Da har jeg i hvert fall med iron ingotsa mine. Sånn. Så lager vi... Oi. Så lager vi med oss... skal jeg oppgradere et sverd? Eller, jeg tror faktisk at jeg gjør sånn. Så jeg har med meg to pickaxes. Sånn, ja. Oi! Oi! Dette hørtes ikke bra ut. Han var vel sikkert nede i en gruve og utforska litt. Så ser jeg nå. Wasteblock er alltid viktig å ha. Skal vi se. Enten siden han ikke svarer... Oi, oi! Hva det var dette her da? Enorm lag, akkurat det. Jeg lurer på om at han fant noe. Kanskje? Jeg må nytte ned og se hva som er her. Jeg vil ikke ta dem ut, rett og slett. Det er typisk han å svare. Skjønner ikke hva du snakker om det. Neida. Wow, what? Ok, dette var bare rart. Ok, der har vi koselige venner, og da har jeg faktisk nytte for faklene mine. Hallo? Hallo? Oi! Gå vekk! Kan jeg få gå forbi dem uten at jeg bryr seg? Au! Wow! Wow, hva dette her var for noe? Dette har jeg aldri vært med. Wow. Hva er dette her? Lappi. Ok. Jeg føler at det er folk overalt her. Gud. Ok. Takk. Ok, så nå kommer jeg til å dø. Nå dør jeg. Ja. Det var noe supert. Er det mulighet til å spore opp... death points. Ok. Det har vært litt fordel å ha det. Var det ennå til å aktivere den før jeg gikk? Hvor er dette tempelet? Her er tempelet, og jeg gikk denne veien. Men jeg vil faktisk tro at det er... Hvis vi spurter nå, da kan vi faktisk rekke å hente tingene. Før denne episoden slutter. Skal vi se. Vi løper bortover hit vi. Dette var noe ikke planlagt i det hele tatt. Det var en sånn veldig lag der nå, så gjorde det sånn at jeg mistet litt kontrollen. Oh god. Au. Kutt ut. Åja, han er ikke alene om dette nå, og du er hele tiden. Kom an, gå vekk fra meg. Jeg er liksom innesperret i en jungel her nå. Det er ikke akkurat min favorittplass å være.
Jeg tenker at der bak er han. Dette var vi ikke planlagt i det hele tatt. Da vi... Klart skrev jeg to. Oi, legg igjen. Det er beklager dette, folkens. Jeg vet ikke hva som gjør det. Jeg vet ikke hva han blei av det. Tenker nå er cirka her en plass. Er det her nå, tror jeg ikke. Nei, det var en sånn ruin jeg fant denne plassen. Her, tenker jeg meg. Fantastisk. Fantastisk. Der var det cirka jeg hoppet her en plass. Skal vi se, så er han i nærheten. Hallo? Nei. Cirka der. Der hadde jeg faktisk hjertet i halsen i noen par sekunder. Ok, her var det jeg gikk ned. Og her får man sikkert la møte på noen venner. Jeg skal prøve å chatte meg. Hvor er tingene mine? Hvor var det jeg gikk? Her nå? Ja, stemmer det. Så gikk jeg hit. Ikke gjør noe dumt. Nei, ikke gjør noe dumt. Det haster ikke, eller det haster egentlig veldig. Jeg må bare... Oi! Lag! Ok, der har vi Creeper. Ok, han er bak meg. Ok, så er det der. Tingene mine. Der, ja. Sånn, ja. Heldigvis. Heldigvis. Mat. Hva kommer med mat? Her er noe. Ja, mat. Får vi utforske mer her, da? Ta med meg gullet. Det er alltid gull verdt. Med mine dårlige vitser. Det er sånn vi liker. Her lo du, jeg må bare forbi. Dø! Kom an! Jeg vil ikke ha noe med det å gjøre. Sånn, ja, takk. Skal vi se, er det noe borte her da? Her kommer det en tulling. Kom an! Oi! Nei! Dør han, der da. Ja, da, nå tror jeg på seg selv den her. Bruce Wayne! Hallo! Det er en creeper der. Ser du meg? It's a creeper! Kanskje hvis det er slu nå. Oi! Nei, den får ikke lure meg nå igjen. Wow! Oi! Hallo? Creeper? Creeperen var jo her nå nettopp, da. Hallo? Ja da, bak oss angrep. Jeg burde ikke faktisk hoppe ned til han, men... Det er bare å gjøre det. Se hva som gjemmer seg her. Ingenting. All verdens ingenting. Skal vi da skru opp litt her lys. Det var liksom ikke lite mobs her heller da. Det var litt sånn dun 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 hver gang. Det var litt sånn, du må sitte her liksom med hjertehalsen og... Hvorfor skal vi høre? Skynd meg. Skynd meg. Kom an. Får ikke komme i nærheten av meg. Nei, det er bare å glemme. Hvor er det? Du er der enda. Hvorfor bruker jeg den? Hva er det? Han får bare komme først da nå. Eller? Skal jeg prøve å stikke av? Ok, han er ikke her bak enda. Kom an. Løp! Ok. Han har satt seg fast. Oi!
Det gikk ikke under veggen, fordi den kan gjøre skade for meg. Var ikke her noe nettopp? Hei. Det var jeg. Løper rundt i en sirkel. Det gjør jeg faktisk. Han er veldig gira på å skrive seg, da. Jeg tror jeg skal komme bort dit, da. Wow! Ok. Fortsatt bort fra dem. Følg med bak meg. Nei, ingenting. Vet du hva jeg gjør? Nå kommer jeg kjemse til meg. Sånn, da føler jeg meg litt tryggere da, i hvert fall. Får vi nyte musikken mens vi går. Det er ikke hver dag vi får høre den musikken. Skal vi se. Det er folk som begynner å ringe meg. Ok. Det er litt sånn distrahert. Ok. Nei, her har jeg vært. Har jeg gått til sirkel nå? Jeg føler at jeg har gått til sirkel. Ja, det har jeg. Yes da, dette her funket bra. Det er når vi dør og gløper rundt i sirkel og sånt, så... Er det, vet du hva? Denne musikken... Gudskjelov, da var den musikken over. det er med jo denne musikken her, det funker ikke, rett og slett. Jeg får ta litt kul. Altså, det som har vært litt sånn... kult nå, det at jeg har kommet til en diamantplass, er det. Det var plukket opp litt av den. Jeg hadde ikke gjort med noe rart ut av episoden med en diamant, men... ja. Skal vi se. Da har vi litt her nå. Kanskje vi skal ta litt iron nå. Der ja. Iron. Skal vi rå. Overrits da. Passer på at jeg ikke glemmer helt sånn ned her. Ja, kan ta redstone nå. Det er alltid like greit. Jeg må bare prøve. Vi tar her, borte her nå. Ingenting. Ingenting der. Noe her. Jeg er ikke glatt nede, det er det jeg ser om. Jeg vil ikke kike heller. Prøve å gjøre dette her på en morsom måte. Eller vi gjør sånn det. Nei! Ah, supert. Vi må komme oss opp igjen. Sånn. Og så... Er det bedrock jeg begynner å nærme meg på nå? Ja. Det er såpass så lavt ned, altså. Åh, oh, nei! Opp, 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 opp. Nei, nei, hvorfor jeg gjør dette? Gjør sånn, der ja. Ja, skal jeg bare ta dem ut før det. Er det noe over på den andre siden her nå? Er det noe der borte? Det er jo spennende å se. Det er sånn jeg lurer på. Det kan være noe på andre siden her borte. Er det noe som gjemmer seg bak igjen? Ja, slutt av lavaen her, sånn helt skikkelig. Ja. Ja, ja, fikk man i hvert fall sett at det er noe da. Skal vi se. På tide å slutte, kanskje? På tide å av... Vent, avslutte. Sånn, ta redstone i hvert fall, til hvis vi får noe svar. Wow! Ja da, det var sånn lag igjen. Ta litt iron. Skal vi se. Takk. Svar ikke, jeg lurer på hva han finner på nå. Lur på. Ja, nei, fortsatt i spillet. Åh, ja da. Vi møtes igjen. Hei. Fancy. Åh, nei du. Der ja. Du fikk som du fortjente. Jeg lurer på hva som er borte her nå. Jeg er ikke kjipa. Er det noe verdt å se? Kanskje det?
Kanskje det. Det er bare vant å se om det er noe nyttig å se. Sånn, ja. Skal vi se. Jeg tror bare på at Epic Fire bare tenker at han skal ikke avflytte uten at han finner seg en diamant. Sånn. Ok, sånn. Og så. Sånn. Jeg vet ikke hvor lavt ned det er nå. Gull i hvert fall. Vi har funnet gull. Altid kjekt. Men det er ikke noe det jeg ser at da. Men jeg vet at det er riktig nivå da når det er gull er. For så vidt redstone. Heldigvis. Jeg vet ikke hvorfor jeg samler på redstone akkurat nå. Jeg føler at det kan være gull. Nei, diamant er i nærheten. Kikker vi over alle kroker. Lager vi litt lys. Det er vitsig å gå opp da. Åh, han er ferdig for lengst sånn. Ja, ja. Nei, nå. Men, folkens, til neste gang så får vi se om at vi finner diamanter da. Så vi snakkes i neste episode, så...